sterk for Stjern I går kveld. Før det hadde gått 2 minutter av matchen viste Oslo-laget Stjern-spillerne hvor skapet skulle stå. Jarl Espen Ygranes får pøkken inn I det ene hjørnet uten at Kytteløksø var I nærheten av å få hansken på skuddet. Inn I andre periode nå og Stjern har fått orden på rekken. Passi Kangas gir publikum tilbake håpet med sin utligning bare drøye 3 minutter ut I midtperioden. Men det målene som teller, og da nytter det ikke å misse på sånne sjanser. Dermed kan Vålerenga komme på nytt, og Joakim Sæther gjør ingen feil og skyter pucken knallhardt opp I venstre hjørne. 5 minutter senere, Stjern uorganisert og rotet I forsvar. Det utnytter Kenneth Larsen som dundrer inn Vålerengas tredje mål. Og det var spikeren I kista for Stjern, som også ut I tredje periode var for lite dyktig I avslutningene sine. Vålerenga kunne laget flere mål, men det endte 3-1 til gjestene, noe som selvsagt kaptein René Hansen var skuffet over. Ja, helt klart. Det var ikke den, det resultatet jeg ønsket meg. Vi bra rammer under kampen og det folk her og publikum I ryggen, så synes jeg dårlig at ikke vi klarer å preste det bedre enn vi gjør I dag. Dere hang bra med lenge, men etter hvert så tar Vålerenga over. Hva det som skjer? Nei, vi skårer ikke på sjansene våre, sa det. Det regel nummer 1, tror jeg. Hvis vi skal slå dem her, så må vi I hvert fall skåre mer enn ett mål. De fikk noen enkle mål, synes jeg, og da de gode. Det bra lag I møter, men samtidig synes jeg vi gjør dem bedre enn de her. Hvordan ser du på det her videre? Det mulig å snu det? Ja, helt klart. Det klart det blir tøft. Vålerenga på Jordal, det bra lag. Men jeg føler det at som vi spilte I dag, så har vi mer å gå på enn det vi gjorde da. Så hvis vi klarer å heve oss litt til, så vi bedre.